Dickie Dick Dickens. Radioteatret fortsetter nå den satiriske kriminalserien om Dickie Dick Dickens av Rolf og Alexandra Becker. I kveld tredje episode, Rhapsody i gull. Men Dick, ja, ikke kjør så uvørnt. Forløpig kan vi vanskelig kjøre fort nok. Vi har 800 000 dollar siden av bors. Ja, jeg vet det, og så? Nå må vi et stykke ut av byen, ja. Nå som vi har penger? Hvem tror du vil komme til å lete etter oss? Først politi, så privatdetektivene fra forsikringsselskapene. Og for det tredje, Jim Cooper, som sitter med skjegget i postkassa. Da kan du vel være nok så stolt av det, Dickie. Stolt? Rene slumpen, mor. Effie, dette var mot min vilje, det. Og hvorfor gjorde du det da, da? Skjebne, barnet mitt. Blanke skjebne. Du vet, jeg er et fredselskende menneske. Jeg ville gjerne komme godt ut av det med Jim Cooper, jeg. Nå da har jeg vel knertet ned denne kara hans, men ellers har vi da ledd sammen i ro og fred. Å, jaså du. Men hva finner han på, Tosken? Lett en bank som ligger i mitt distrikt. Kan han ikke finne seg sånt? Ja, dessuten så hadde han planlagt å drepe deg, Dickie. Myrde deg, simpelt hen. Ja, du skulle begraves neste søndag. Jeg vet det, for jeg selv hørte han si det. Det ene med det andre. Da skjønner du vel at jeg måtte gi Jim Cooper en smekk over finga. Ellers hadde han blitt alt for høy på pæra. Ja. Ja, det er sant, Effie. Livet er ubarmhjertig av og til. Det hadde de beste fortsetter, jeg. Jeg er en liten lommetju, og det vil jeg gjerne fortsette med å være. Men hva er det blitt, da? Jeg har 800 000 dollars i baken, og jeg er nesten redd jeg får enda mer. Den livskloke skepsis som vi ofte møter hos mesterforbrytere gir oss Dickens uttrykk for en livsholdning som var nøktern og uten overmot. Hans parole var: lettsindigheten er forbryteralbumets far og fotograf. Dette står på side 242 i hans livserindring. Mens Dickie Dick Dickens fjernet seg fra åstedet med så stor fart bilindustriens speedometer på den tid var bygget for, var helvete løs i Chicago. En rasende folkemasse samlet seg utenfor banken. Det de hørte var folkemassen. I direksjonsværelse i banken utspilte det seg imens en tragedie. En fortvilet mann fektet med sin revolver. Det var Mr. Mocklebird Pinkshower, bankens direktør. Tap av 800 000 dollars hadde rammet ham så hårdt at han ville ta liv av seg. Men han var så nærsynt at han skjøt bom to ganger. Da han ville fyre løs enda en gang, la en politimann seg med dem arresterte Mr. Mocklebird Pinkshower for opptøyer. Få minutter senere satt han overfor kriminalfullmektig Hillbilly, som ledet etterforskningen. 800 000 dollar! Jeg må boke selvmord. De må ikke hindre meg det. Bare gjør meg den tjenesten, Mr. Mocklebird Pinkshower, og vente med det til vi har snakket litt sammen. Jeg må stå til ansvar for mitt styre, for forsikringsselskapet. Jeg mister stilling og levebrød. Min familie kommer på forsorgen. Nei, nei, det overlever jeg ikke. Det bør jeg ikke overleve. Navnet mitt kommer i avisene. Barna kommer til å peke nesa meg. Og er fullmektig. Og vær så snill og gi meg revolveren min. Ta det nå litt med ro, da. Hvor lenge har de vært direktør i Bondebanken? 15 år, jeg føler mektig. I 44 år har jeg arbeidet i banken. At noe sånt skulle hende meg, hadde jeg ikke drømt om i mine verste mareritt. Tja, det er en pen slump med penger. Forferdelig. Forbryterne har enten hatt et utrolig hell, eller de har vært meget godt orientert. At de akkurat skulle komme den natten. Kan de gi meg et glass vann? Ja, vær så god. Takk. Akkurat den natten, sa de. Hva mener de med det? Det er ytterst sjelden vi har så mange kontanter i hvelv. Men akkurat i formiddag er det kornauksjon. Da kommer kornhandlere fra hele landet til Chicago. De deponerer kontantene sine i banken den ene natten for så å heve pengene igjen i dag og bruke dem på auksjonen. Aha. Meget pinlig. Oh, pinlig? En katastrofe. Folk står i kø foran luken alt. Og jeg vet ikke hvor jeg skal skaffe så mange penger i fart. Jeg kan være glad om jeg ikke blir lynsjet. Og gi meg tilbake pistolen, min snille herr fullmektig. Jeg må skyte meg. Ta heller et glass vann til. Det ordner seg vel. Jeg går ut fra at seddelnumrene var notert. Nei, det er nettopp det som er det aller verste. Hadde jeg hatt hår på hodet, kunne jeg revet det ut tøst for tøst. Vi regnet jo bare med å ha pengene i velvet den ene natten, og hva skulle det da være til å notere tusener av seddelnummer?
Ja, det var en katastrofe. Forbryterne kan jo bare gå i gang med å bruke pengene. Ja, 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 ja. Hør nå, herr Mucklebird Pinkshower. Dette må de ikke la et levende menneske få snusen i. Absolutt ingen. Hvis noen spør, må de si at numrene var notert. Ingen skal få anledning til å spørre meg om noe mer i dette liv. Kom inn. Nå er det dem, sergeant. Nå er det. Pressen her er fornøkket. Ja, det er vel ikke til å unngå. Slipp dem inn. Ja vel. Kom inn. Chicago Evening Standard. Ja. Daily News. The New Yorker. Chicago Sunday Times. Nå vel, folkens. Herr fullmektig, har du noen spor etter bankplyndrerne? Vi forfølger flere spor. Aha. Kan de gi oss noen opplysninger om forbryterne? Forbryteren er en beryktet lommetyv. Hva heter han? Navnet er ikke ukjent. Han heter Dickie Dick Dickens. Hvor mange penger fikk han fatt i? $800,000. I kontanter? Også kontanter. Var numrene notert av banken? Selvfølgelig. De kan skrive det, altså. Ja, selvfølgelig kan de skrive det. Daily News! Nyeste nytt av bankinbrudd i Chicago! Delve sprengt i bondbanken i Waterloo Street! Les Daily News! Domdristig kupp av tidligere lommetyv! Daily News! Hei, du! Hei! La meg få Daily News. Vær så god. 5 cent. Her har du $5. Nei, men jøss. Yes. Takk. Tusen takk. Daily News! Kjør videre, Dickie. Her kan alle se oss. Jeg gjør ikke noe det. Her er ingen som kjenner oss. Du må lære deg å få nerven under kontroll, massen min. Ellers blir du ikke noen brukbar gangsterkone. La meg nå se. Jo, det ser ut som vi får god presse. Hør her da, hør her. Utrolig dumdristighet. Genistreka i en enkelt mann. Så vidt vites var ikke innbrudstyven medlem av noen av forbrytergjengene i Chicago. Det formodes at han ikke lenger oppholder seg i Chicago. Ja, dere har rett i den formodningen, ja. Ja, her står Effie. Hør nå etter. Politi melder at det foreligger en komplett liste over numrene på de stjålne pengesedlene. Storartet. Det var det jeg ville vite. Nå kan vi begynne å bruke pengene. Er du blitt helt gal, Dickie? Du oppfører akkurat som du hadde vinnet det store loddet. Det er jo det vi har, Effie. $800,000. Det må være nervene med deg også. Er det fordi du ikke har fått frokost ennå? Skjønner du ikke det, Dickie min? At når politiet har numrene, da er penger ikke noe verdt for oss. Visst, ja, Adria. Men politiet har ikke numrene. Det står her, svart på hvitt. Ja, du leste det opp selv. Ja, lese kan alle den være. Men tenke. Hør nå, barnet mitt. Hvis banken virkelig hadde notert numrene og gitt lista til politi, hva ville politi gjøre da? Sende lista videre. Til hvem? Til bankene, for eksempel. Og andre pengeinstitutter, sparekasser, postkontor og jernbanestasjoner og sånn. Hvorfor gjør politi det? For å knipe forbryteren så snart han bruker penger. Riktig. Men det gjør forbryteren bare hvis han ikke vet at han går i en felle. Er det klart? Ja, det er klart det. At den passer seg hvis den vet det. Altså, vil det være dumt av politiet å kunngjøre at det finnes en sånn liste, hvis den fantes? Ja. Du kan altså gå ut fra med sikkerhet at det slik liste ikke finnes. Altså, kom, jenta mi, dette må feires. Der borte ligger en motesalong. Åh, Dickie, vil du kjøpe en kjole til meg? En! Et dusin, om du vil. Og så går vi og spiser litt, du, på et godt sted. Mens Dickie Dick Dickens og hans forlovede Effie Marconi i nød seirens frukter uten hemninger, fortsatte kriminalpolitiet i Chicago sine undersøkelser. Mr. Mucklebird Pinkshower hadde lovet ikke å gjøre nye selvmordsforsøk på de neste 24 timer, så kriminalfullmektig Hillbilly kunne ta seg av andre oppgaver. Han var fast besluttet på å slå kloen i bankrøveren og skydde intet middel for å nå dette mål. Foruten Mr. Mucklebird Pinkshower var det en annen person som var sterk skadelidende ved Dickies kupp. Jim Cooper, gangstersjef for Chicagos forbrytersyndikat, som hadde planlagt og gjennomført innbruddet i banken, men var blitt frarøvet bytte. Til ham vendte fullmektig Hillbilly seg. 800,000 ut av vinduet. Det er litt av et tap for noen hver det her, fullmektig. Ja, men de burde i grunn være denne Dickens takknemlig. Hvis ikke han hadde dratt av gårde med pengene, var de blitt huket for det. Og det ville vært verre for dem. Ja, jeg tror jeg vel aldri at de ville fått noe bevis på meg. Denne gangen hadde vi greid det, Jim. De var ikke bare blitt gjort til latter, de hadde havnet i tukthus også, Jim. Ja, tukthuset står åpent for dem nå også, det. Neida. Jo da.
de og deres folk har gjennomført innbruddet. Etter loven er det straffbart, selv om noen har tatt fra dere bytte. Fine lover dere der. Og at på tell skal jeg betale skatter og avgifter. Hva er det staten tenker på det? Nå, ikke så hissig. Det er ikke sikkert det går så galt. Jeg kunne tenke meg at de kanskje vil erklære dem villige til å hjelpe politiet litt i denne saken. Hva? Ja, ja, naturligvis er det vår oppgave å finne forbryterne. Og først og fremst er det om å gjøre å få fatt i denne Dickens. Og det skal jeg hjelpe dere med. Nærmer jeg ikke til å le. Da får jo politiet de 800 000. Ja, og leverer dem tilbake til den rettmessige eier. Ja, så. Nei, fullmektig. De 800 000 tilkommer meg. Mine folk har skaffet seg dem ved hardt arbeide. Men vel, de vil heller i tukthus altså. Som de vil. Da skal jeg bare innom stasjonen avlegge rapport. På gjensyn, Jim Cooper. Stopp litt. Nå? Vent litt. Hvor mange år kan det bli? Nå, en 10-12 år. For mildende omstendigheter kan de vel neppe regne med. Så? Det kan bli 15 også. Hva? Hva må jeg gjøre for å hjelpe politiet? Aha, dette lyder straks bedre. Først vil jeg gjerne vite hvordan den bilen ser ut som Dickens kjørte av gårde med. Det var en grå varebil, en Ford. Nei, nei, herr fullmektig. Han hadde for lengst kjøpt seg en annen bil. Så lett er det ikke å fange en Dickens. Hvilket viser at uventet rikdom kan friste selv en så forsiktig mann som Dickens til lettsindighet. For folk som ham stod det som skjer ødselheten å kjøpe en bil. Så lenge det vrimlet av biler rundt på gatene, som det var verdens letteste sak å stjele. I alle fall stod den grå varebilen gjemt i en tett skogtykning omtrent 111 kilometer sør-øst for Green Bay, mens Dickie suste nordover i en fin ny Chevrolet. Utenfor en drøgg står stoppet han for å ta en rikstelefon til Chicago. Ja, hallo? Det er Mummy Tobo Dutch. Det er Dickens. Dickens? Ja, hør her, Mummy. De kan tjene $5,000. 5,000? Ja. Hva skal jeg gjøre for det, Mr. Dickens? Det er ganske enkelt. Hør nå etter, da. Jeg skulle tro at Jim Cooper snart kommer innom dem. Jim Cooper? Yes! De behøver ikke være redd. Han kommer ikke til å gjøre dem noe. Han kommer til å spørre om de vet hvor Effie Marconi oppholder seg. Ja. Da skal de svare at de vet ikke så nøye. Men at de tror hun er dratt av gårde sammen med meg. Har de det? At jeg vet ikke så nøye, men jeg tror hun er dratt av gårde med dem. Og når han spør hvor vi er dratt hen, så skal de fortelle at Effie alltid snakket om en bondegård. En ensom farm, 30 kilometer sør for La Crosse, ved bredden av Mississippi. Mhm. En ensom farm, 30 kilometer sør for La Crosse, ved bredden av Mississippi. Det er det hele. Gjør det som jeg har sagt, så får de deres $5,000. 5,000? Ja. Åh, ja. Dick Dickens hadde gjettet riktig. Det var ikke gått mer enn 3 timer før Jim Cooper oppsøkte Mummy Tobo Dutch. Hør, Mummy. Du hadde en leieboer her som jeg kjente. Ja, visst, Mr. Cooper. De mener vel Effie Marconi. Hvor er hun nå? Og så skulle jeg vette det. $50, hvis du kommer på det. 50? 100, da. Ja, jeg tror hun dro av gårde med Dickens. De var så godt som forlova. Så, og hvorhen? Nei, det tror jeg ikke jeg vet. Mummy, nå har du valget mellom å bli plaffa ned, eller tjene $100. Ja, det er ikke penger det står på, Mr. Cooper. De kjenner av meg, de. Jeg er alt annet enn pengegrisk. Nei, det kan ingen beskylde meg for, men $100, det er lite det. Åh, 200, men ikke en cent mer heller. Ja, vel, når de spør så. Jeg tror de kjørte nordover. Effie snakket stadig om en ensom farm, 30 kilometer sør for La Crosse ved Mississippi. En ensom farm? Det passer storartet. Vel, Effie, nå er vi her. Det er fint, ikke sant? Landlig og idyllisk. Som skapt for en liten rekreasjonsferie. Forsiktig, der kommer det noen. Ja, det er Opa Krekkel, han hører til gården han. Hallo, Opa. Men er det ikke skjer? Er det ikke gode gamle Dickens? Og så stor som du er blitt, gutt, og berømt. Ja, jeg har lest om deg i bladene, og det er vel frøken forlovende. Effie Marconi, den vakreste jenta i verden. Åh. Ja, i staten i alle fall. Ja, hyggelig å se dem her, frøken. Jeg heter Oliver Krekkel, og jeg kalles for Opa.
Manupa. Og du, Dick, du er vel på gjennomreise nordover, kan jeg tenke? Nei, jeg vil gjerne bli her et par dager. Bli? Her? Ja, jeg vil gjerne leie farmen din. Kanskje for 3 dager, kanskje for 1 uke. Nei, det går ikke, Dick. Jeg betaler godt. $50,000. Sterke penger. Ikke spør så dumt. Klart det er sterke penger. Nei, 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 det gjør jeg ikke. Nei, de pengene tør jeg ikke ta imot. Jeg var en gammel fattig farmer, vet du. Og i min alder så begynner han ikke med slikt. Ikke skap deg nå, Opa. Jeg skaper meg ikke. Men dette er for risikabelt. Og etterpå får noen greier på det, da tør jeg ikke bruke penger. Er det bedre med gullbarer? Gullbarer? Ja, ja, det kan man jo grave ned eller smelte om. Og hvor mye var det du sa? 50,000. Ja, jo. Ja, jeg får vel bare rimelig da. La oss si 80,000. All right, gamle luring. Men vi må herje litt med huset her. Kan være det blir litt skyting. Ja, det gjør ikke noe. Så trenger jeg 24 sterke bondegutter som kan håndtere skytevåpen. Det lar seg skaffe. Fint. Løp av sted og få fatt i mannskapet. Og hils og si at jeg betaler godt. Ja, alt i orden, gutten min. Gå inn i huset imens dere og slådre ned. Jeg kommer snart tilbake. Nå, jeg sier. Liker du det her, da? Hyggelig gammel krok, hva? Hva er det du har fore nå, Dickie? Ikke noe små piker har gått av å høre. Hva er det egentlig vi er? Omtrent 30 kilometer sør for La Crosse. Der borte flyter Mississippi. Å, men jøss! Det er vi jo akkurat der hvor du sa til mømmi at vi var. Ja, jeg er et sannhetskjærlig menneske. Men Dick, da får jo Jim Cooper vite hvor vi er. Hva er meningen det, ja? Nei, nå er jeg snart nesten ikke engstelig for deg mer. Ja, for hvis politi får fatt i deg nå, får du i alle fall livsfarlig. Nå kan vi altså begynne å regne ut når Jim og folket hans kommer her og helvete begynner. Akkurat det vi skal gjøre, ja. Men hvorfor det? Hør nå her, Effi. Vi kommer aldri til å få fred for Jim Cooper. Han er hevngjerrig og hatefull. Han kommer til å jage etter meg på kryss og tvers over hele landet. Hvor jeg enn kommer, så blir jeg nødt til å være på vakt. Så vi kommer ikke utenom dette oppgjøret. Ja, men derfor behøver du da ikke direkte eglen på det, vel? Den geniale feltherre kjennetegnes ved at han selv velger når og hvor slaget skal stå. Jim Cooper skal prøve å være veldig lur, og dermed er dum nok til å gå rett i fella. Er det derfor du har kjøpt alle de våpnene underveis? Nettopp. Her på denne farmen skal vi vente på den. På Jim Cooper og folkene hans. De kommer nok, alle sammen. Jeg er bare redd det blir få av dem som kommer hjem igjen til Chicago. Dickie Dick Dickens hadde overvurdert Jim Cooper. Han regnet ham som en ærlig motstander. Han ventet at Jim ville føre kampen etter de uskrevne moralregler som gjelder i underverdenen. En av disse reglene, som efter førende kriminalhistorikere opprinnelig er innført av den beryktede jernbanerøveren Jippity Popalong, går ut på at en forbryter aldri må gå i ledtog med politiet for å få has på rivaliserende forbrytere. Jim Cooper overtrådte denne regelen. Kriminalfullmektig Hilmerli her. Morgen, herr fullmektig. Jeg er Jim Cooper. Vil de vite hvor Dickie Dick Dickens befinner seg? Ja, svært gjerne. På en ensom farm 30 kilometer sør for La Crosse ved Mississippi. Kan jeg stole på det? Ubetinget. Takk, Jim. Sersjant? Ja vel, herr fullmektig. Mobiliser alle disponible folk. Vi kjører til La Crosse. Dick, her er vi. 25 mann. Det er jernbanearbeidere. Takk, Opa. Det er bra. Morgen, gutter. Morgen, sjef. Og dere vet hva det gjelder. Jeg venter Jim Cooper og banden hans. Han vil ha fatt i meg noen småpenger jeg har tatt fram. Vel, vi skal gi inn en hjertelig mottagelse. I skuret bak huset her ligger et par kasser våpen, 0,5 dusin maskinpistoler, 20 karabiner, 3 maskingeværer og en panservernskanon. Det skulle greie seg. Et øyeblikk, sjef. Hvordan er det med Gryna? Dere får $5,000 hver, kontant på labben. Kontanter? Nei, det kan vi ikke. Vi har ikke lov til å tjene ekstra jernbaneselskapet. Nei, vi må ha naturalier. Opa, Krekkel, det er du som står bak dette. Ja, gutten min.
min. Jeg har sagt du hadde gull, ellers hadde jeg ikke fått det med meg. Tøffs. Ja, ja, de kan jo tenke på det. Da kommer vi innom i morgen kveld for å høre. Ja, nei, bli her! Ja, Dick hadde liten lyst til å skilles fra gullbarrene sine, men hva skulle han gjøre? Boba Crackles farm begynte nå febrilske forberedelser. Vinduer ble spikret igjen, murer forsterket, dekningsgraver utgravd, lyskastere brakt i stilling og maskingevær stilt opp. Vaktposter ble satt ut, 25 staute karer som kunne dette med å ta et skippertak. 50 sterke never som arbeidet i sitt ansiktssved. Klokken 11 presis var forberedelsene ferdige. Nå gjaldt det å skyte hjertet opp i livet. Den utholdelige ventingen begynte. Sa du noe, gutten? Nei. Ja, ja. Hørte du noe? Nei. Ikke du heller, Effie? Nei, Dick, bare klokka. Spennende, hva? Er du redd? Tull. Nå omtrent er det gunstigste tidspunktet til angrep. Hvis det kommer, da. Det kommer. Hei, hei, dere. Hørte dere ikke? Hva da, gutten min? Lukk opp vinduet der, fort. Forsiktig, Dick. Stille. Motorlarm. Nå kommer de. Men du, Dick, det der er veldig mange biler. Og de kommer fra alle kanter. Hvorfor melder ikke vaktpostene fra? Kanskje de har fanget. Hysj da. Det kommer en båt oppover Mississippi. To båter, tror jeg. Stikkord. Urbare. Kom. Det kommer tre båter oppover elva. Tungt vepnet med kanoner og gode greier. Nå har jammen Jim Cooper satt seg om kostninger. Ja, det er ikke Jim Cooper, sjef. Hva? Det er politibåter. Stikkord. Kom. Jeg har vakta oppe ved veikrysset. Ja, og så? Ja, det kommer en bilkolonne på minst 20 biler, sjef. Om det ikke er flere. Det er politi. Jo, det er med noen fine helter. Ikke før for dere øye på et par uniformsluer, så dette hjertet helt ned i buksa på dere. Men dette er ikke etter avtalen. Vi er betalt for å slåss mot Jim Cooper, og ikke mot andre. Politi vil vi ikke ha noe utestående med. Stikkord. Gullbare. Kom. Nå sitter vi klistret. Bak huset, kanskje 500 meter borte, står det panservogner. En 10-12 stykker minst. Ja, jeg fikk ikke telt dem. Vi kan ikke greie oss der. Vi har bare ett maskingevær og et par karabiner. Vel, trekk dere tilbake. Ja, det har vi gjort alt. Vi har lagt våpen i skuret. Hva? Vil dere stikke? Ja, det er ikke noen vits i dette lenger. Stikkord. Kom. Vi er omringet. De står tett rundt huset her, mann med mann. Det må være minst to politiregimenter. Og kanonbåtene på elva. Og panservognene. Dette skal Jim Cooper svi for. Han har angitt meg. Tenk først på hvordan du skal komme unna. Vi kan ikke utrette noen sånn overmakt, sjef. De vil være rene selvmordet. Nå setter de opp et høytaleranlegg. Ja, jeg tror vi gir oss. Før de skyter oss til hakkemat. Hallo? Hallo? Stille! Her snakker fullmektig Hillbilly fra Chicago kriminalpoliti. Dickens, vi vet at de har gjemt dem på farmen. Vi har omringet huset. De har ingen muligheter for flukt. Og enhver motstand er hensiktsløs. Dickens, kom ut med hendene i været og overgi dem til politiet. Vi gir dem 3 minutters betenkningstid. Ja, dette så altså ut til å bli slutten på Dickens karriere. Han satt i en felle som det ikke fantes råd å komme ut av. Det er 2 minutter igjen. Imot seg hadde han en enorm overmakt, og selv var han latt i stikken av sin lille skare av tappere menn. Det er 1 minutt igjen. Det fantes ikke mer håp for Dickens. I de memoarene han skrev 15 år senere i Sing Sing, og som ble oversatt til 14 språk, betegner han dette øyeblikket som et av de få øyeblikkene da han virkelig var redd. Armmusklene mine skalv, skriver han. Men jeg kan ikke huske om det var overarmsmuskler eller underarmsmuskler. Jeg tror at denne meg hittil ukjente følelsen
var angst. Kom ut, Dickens. Nå er det bare 10 sekunder. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ja, hva hendte i sekund 0? Mine damer og herrer, pass på å følge med neste lørdag. Da får de høre mer om denne sensasjonelt oppsiktsvekkende forbryteren som var Chicagos farligste mann. Dickie Dick Dickens!